Ok, i dag skal vi koble et anlegg på dette brettet her. Vi skal ha et lyspunkt og en topola bryter som skal styre dette lyspunktet. Som du ser så har jeg allerede festet en automatsikring her som styrer selve strømmen som kommer inn ved denne tilførselen her. Jeg har også festet tilførselen til anlegget ved at jeg har festet brun til 1 og blå til 2 med 3 og jording til jordingsrekkeklemmen her. Og så trakk jeg et kårør på det rundt ledningene, og så festet jeg på beskyttelsen til automatsikringen. Disse ledningene her skal inn til bryteren, som vi skal plassere cirka her. Og siden dette er et skjult anlegg, så må vi ha en boks som vi sier at dette er liksom bak veggen da. Og da blir denne plassert slik at den stikker akkurat ut av veggen. Ok, nå skal vi feste den boksen her. Det gjør vi med at vi bruker en sil og en hammer. På hver side av boksen så er det 2 hull, så vi tar og setter silen i og banker, lager hull. Og så fester vi dem med skruer, sånn at de blir trygget festet. Som du ser nå, så er den her betrygget festet med 2 skruer på hver side. Så nå kan vi feste boksen til lyspunktet. Nå skal vi feste den andre boksen. Det gjør vi akkurat samme måte som vi gjorde med boksen for bryteren. Vi setter den akkurat der hvor vi vil ha den. Tar vi silen og hammeren, banker hull til skruene. Ok, nå som du har festet disse 2 boksene, kan du begynne å putte inn kåreren med ledningene inn i boksene. Du kan velge hvilket hull du vil putte det inn i, men som du ser passer ikke den der, så da putter jeg det inn her, siden det blir best plass. Så da putter jeg ledningene inn i hullet, og så drar du det ut opp her, sånn at det stikker ut sånn. Så tar du kårøret, presser det til det cirka hører 2 hakk, og da sitter den godt. Så kan du bare ha ledningene hengende ut her til vi skal koble det senere. Ok, nå har jeg kuttet et passende kårør. Som du ser passer det fint å ha den der, og da inn dit. Der er det en fin bue, slik at det ikke er vanskelig å trekke kablene etterpå. Da kan du egentlig med en gang bare putte kårøret inn i hullet du har. Husk 2 klikk, så sitter den godt. Fin bue. Og da ser du at det er litt skade. Da er det viktig at du klipper av skaden, slik at det blir en fin kant på kårøret. Sånn som det. Så putter du det inn i slik. Så trenger du ledningene. Her har vi brun, blå og jording, som er gul og grønn. Det du vil gjøre er du trenger en av hver, så du tar slik at den er litt lengre enn røret. Kanskje, ja, skal jeg si 20 cm lenger. Så da tar du, eller du kan kutte litt lenger da, så du er sikker. Tar du kanskje der da. Har du brun ledning, så tar du blå. Og så er det siste, så har du jordingen.
Nå har jeg de 3 ledningene her, og så jeg pleier å avmantle de med en sånn avmantler her, og så ta en ganske god lengde av jordingen. Nei, jeg mener isolasjonen. Så klemmer du, og så drar du den ut slik. Nå har du 3 avmantlet ledninger. Så det du gjør nå, for at du kan lettere trekke ledningene gjennom røret, er at du tar alle disse tuppene og tvier de sammen. Du kan gjerne bruke en klemme for å klemme disse sammen, men jeg bruker bare fingrene. Så kan du bare tre den inn i hullet, slik. Så bare dytter du den gjennom røret. Og som du ser, siden det er en fin bue, så er det ganske lett å bare dytte den gjennom. Hvis det hadde vært mange kanter og skarpe kanter, så hadde det vært vanskelig å trekke den gjennom. Så her ser du at den har kommet gjennom. Så drar den litt ut, cirka sånn lengde, sånn at vi har mye å jobbe med. Og så cirka kan du bare klippe det her. Det er bedre å ha for lang enn for kort, så man bare klipper senere. Nå er det bare nå må man koble ledningene inn i bryteren og lyspunktet. Men vi skal starte med bryteren, som skal sitte sånn som det. Det du vil gjøre da er å ta av denne beskyttelsesplasten. Og et tips jeg lærte er at hvis man bare putter skrutrekkeren inn i den hullet, så bare popper man opp sånn, så går den lett av. Sånn som det. Som du ser, liker jeg å være tydelig og organisert på hvem av ledningene som hører til hva. Som du ser, så ser jeg tydelig at den går videre til lyspunktet, og disse er fra strømkilden. Så er det begynne å koble ledningene inn i bryteren, sånn som det. Så da ser vi at, eller det ser ikke så tydelig her, men egentlig skal det stå L der, og L er for brun leder, og N er for blå leder, og B, som står for blindklemme, er for jording. Så da er det bare å finne skrutrekkeren, og skru opp slik at det er åpent her, men her er det allerede åpent. Så da er det bare å putte ledningen inn i hullet, og deretter skru igjen, slik at den sitter godt. Hvis du ikke skrur den ordentlig, kan den dette ut, og da funker ikke anlegget. Eller så kan det bli irritasjon i koblingen, slik at det kan starte en flamme. Så er det bare å koble inn blå på N, putte den inn i hullet, og så er det ganske viktig at det ikke stikker ut noe kobber, for da er det farlig hvis man i senere tid skal åpne den og så videre. Så det er viktig at du avmantler slik at den passer perfekt inn her, og at det ikke stikker ut noe, at du ikke avmantler for langt ut da. Så kan vi bare putte inn en gang, jording i blindklemma. Skur hardt igjen slik at den ikke detter ut. Når du er ferdig med å feste ledningen, er det veldig viktig at du tester om du sitter ved å dra litt hardt i alle ledningene. Nå skal vi koble disse ledningene, slik at spenningen går gjennom bryteren og ut til lyspunktet. Da skal brun kobles inn her,
på den pilen til venstre, og blå kobles inn på pilen til høyre, slik som det. Da er det bare jordingen igjen, og, og alle jordingene skal kobles sammen slik at all jording toucher metall. Så da putter du det inn i samme blindklemme som du puttet i den forrige jordledningen, og så bare fester du de sammen. Noe jeg liker å gjøre er å klemme alle ledningene inn mot midten sånn som det er, slik at man kan, sånn som det er, presse det inn mot midten sånn, slik at man lett kan bare stappe den nedi uten at det stikker ut noen ledninger. Så er det bare å feste denne her. Da tar du og skrur ut disse skruene som er her, med en slik skrudegger. Disse her trenger man ikke å skru helt ut. Da skrur man de kanskje så mye ut på begge sider. Som du ser her, så er det et stort hull. Da putter du det inn her, og så vrir du den slik at de er på den lange siden. Så skrur du de fast, slik at det sitter godt. Så er det bare å putte på beskyttelsesdelene. Da bare putter den opp slik, så tar du to fingrene og presser de ned sånn, at de to bitene kommer under det hakket der. Så tar du den her. Viktig at hvis det er en sirkel på den, at den stikker nedover. Sånn som det. Det betyr at den er av. Nå skal vi feste lampepunktet. På lampepunktet så står det N, L og jording. Kanskje litt vanskelig å se, men... Så det vi gjør, er at N er blå ledning, da kobler vi de sammen. Brun er L. Og jording skal inn på den. Nå må vi bare dytte ledningene ned. Sånn. Og på lampa så er det to hull på hver side. Vi bruker sånne skruer til å feste den med.